Oppgave 4, del 2. Her står det at Nina og Edvard arbeider med å finne en ukjent side x i en trekant. De har brukt kosinussetninga og satt opp ligninga 14 i andre lik 16 i andre pluss x i andre minus 16x. Hvilke opplysninger kan Nina og Edvard ha fått om trekanten? Så hvis vi tenker på en vilkårlig trekant, la oss bare lage en trekant. A, B, C. Der liten a er den siden som er motstående fra vinkel A, og tilsvarende for B og C. Så vil kosinussetninga la oss finne, så hvis vi har den vinkelen her, så betyr det at vi kan bruke den vinkelen. Så hvis vi vet den vinkelen, og vi vet lengden av de to vinkelbenene som springer ut fra den vinkelen, så kan vi bruke den opplysningen til å finne lengden av den siden som ikke berører den vinkelen her. Det vil si at a i andre er lik b i andre pluss c i andre minus 2bc ganger kosinus til a. Så med andre ord så må vi ha at den siden vi prøver å finne her er den som ikke berører den vinkelen vi setter her. Og hvis vi ser på det de har satt opp, så ser vi jo at det de prøver å, det ser ut som C er den de prøver å finne her, men de bruker ligninger som bruker vinkel A og side A. Men her har vi fått oppgitt at A er lik 14, B er lik 16, C er den ukjente, og så må vi bruke det her for å finne vinkel A. Så det virker som det er ligningen som skal la oss finne vinkel A. Så ligningen der er 2bc ganger kosinus til A skal være lik 16x. Så siden vi har det her, så ser vi at c og x er det samme. Så vi kan bare bytte ut x med c. Vi vet at ok, vi kan begynne med å bare forenkle litt. Hvis vi deler på 2 på begge sider, så har vi at bc ganger kosinus a er lik 8c. Vi kan dele på c på begge sider, da får vi b ganger kosinus til a lik 8. Og så vet vi at b er lik 16, så hvis vi deler på 16 på begge sider, så blir vi kvitt b-en. Og da står vi igjen med kosinus til a lik 8 delt på 16, som er en halv. Og hvilken vinkel er det som gir oss en kosinusverdi på en halv? Det må jo være at a er lik 60 grader. Minus 60 grader ville også funket, men når vi driver og regner på innsiden av en trekant, så har vi ikke med negative vinkler å gjøre. Så det vil si at vinkel a er lik 60 grader. Så det betyr at de bruker kosinussetninga for å prøve å finne den ukjente siden C. Mens det de vet, det er den vinkelen. De vet de to sidene. Og så bruker de det for å finne C. Så hvilke opplysninger kan Nina og Edvard ha fått om trekanten? Det må være at A lik 14, B lik 16, C er ukjent. Det er det de skal prøve å finne. Og vinkel A er 60 grader.